Stavanger, the most beautiful city in I Stavanger er det storhuset har den beste temperaturen med 18 grader nå i morgentimene. Resten av Stavanger har bare 16. Det skal komme regn til kvelden. Skal det regne i morgen? Så fellesregnet er ikke over. Kanskje det kan komme noe sol og fint vær når fellesferien er over i august en gang. Det gjør jo ofte det. September også kan jo være en fin måned. Jeg håper at oktober blir bra, for da har jeg faktisk tenkt meg til Stavanger. Vi snakkes kanskje da. Ha en riktig, riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten oppveksten til! For det mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.